tar vi starta runde nummer 1 og kampen som også vil gå live BX3 mot Lions BX3. Vi veldig spent på hvor sterk de gode gamle gutta Og så får vi se da. Lions har sagt for seg selv, de har mye selvtillit, de føler seg veldig bra. Også de har ikke greid å gå sesongbytte uten å ha noe lagbytte i for seg. Nei, der har det vært egentlig et veldig stort lagbytte. Så både Stig, Enix og STB har jo kommet inn etter at Neto og Base og bare Chaser som livet. Stemmer det, ja. Stemmer det, ja. Så det, ja, jeg litt spent på å se hva de egentlig kan få til. Jeg vet veldig lite om hva det laget egentlig er god for, og super starter godt. Vi får lurke litt aggressivt ute med. Veldig forsiktig måten de har startet opp kampen på, og det blir ikke enklere nå heller. Jeg liker det BX3 har gjort nå egentlig. De spiller veldig aggressivt mot midten med Mikkis og Sippe for å prøve å få tidlig kontroll og spille heller defensivt for en retake-posisjon mot A-site. Men jeg ser også nå at nå kommer det fort mange linespillere oppover mot lange her, og da ja, Fni faller tilbake for CV. Det virker som de bare går for å ta denne bombsiden etter bomba og planta potensielt. Ja, det risker hun da. Hold mange mid. Og se her, se på Enix som får plukket seg med. Begge de to som da stod der alene og Sippe akkurat ikke tidsnok. Ja, de har i hvert fall gjort en del skade på de gjenstående medlemmene som står nå og skal passe på. Bomba. Ja, bomba er plantet for langplatå også, og vi ser Ultra står der, men Spite tar hele veien rundt via mid. Ja, han tar sprint i snakken, men de er raskt opp her, også BX3. De har, tror jeg, følelsen på at de ligger i bakkant og kommer raskt i ryggen. Ja, hvis ikke Spite er rask nå også, så er ikke bomba plantet for at han skal kunne stoppe den. Åh, men det er et flott åpningsskudd, og da Sype. Da står han igjen med en kjempeklein flanke, og det blir for vanskelig. Nei, Sype fikk en. Gjorde den det? Ja, fikk det først. Fikk Ultra feil av skuddet. Nei, du tuller med meg. Oi, oi, oi. Det ikke starten jeg ville ha. Det var jeg helt sikker på, det skulle være bombe. Og så står defusen inn allikevel. Ja, ja. Da la en sånn mann riste litt på hodet og prøve å riste av seg. Og da berge seg gjennom. I all verden, hvordan går det når bomba står planta ned for i akkurat den anledningen der? Nei, glokken litt random til tider, kan man vel trygt si. Så i hvert fall på avstand, så jeg tror han var litt uheldig med hvordan kulene spredde seg der. Må lurer på hvordan det høres på teamspeak mellom gutta når skuddene skjer og bare, ja. CSGO skjedde gruppa sin. Åh, prøver nok å starte godt opp. Det ser en veldig mye press har blitt lagt på midten nå egentlig av Lions-spillerne. Det virker som ja, de egentlig har bare lyst til å prøve å drepe den som holder midten, kanskje for å prøve å nekte økonomien for å kjøpe en AWP tidlig. Men det ser ikke ut som de kommer veldig langt med det egentlig. Nei, får litt støtte også med Pronax. Jo, faktisk. Ganske mye skade gjort med de to gårdene. Og med siste mann inn nå. Ikke noen våpen som man kan prøve å lure seg med ut herfra på noe som helst i Stig, og nå har du også mannen i ryggen. Ja, ganske godt lukket inn nå egentlig av FNI. Må nesten trekke via T-spann faktisk hvis han skal gå noe sted, mindre han bare har lyst til å prøve å ta fighten mot Håkon på B-site. Ja, da er vi utfordringen har blitt tagget en gang også da, enda tilsvarende vanskelig å skulle ta noe som helst for å duell. Vi ser Håkon og gjør lett biff av det også. Så greit, to mann ned, Lions. Ja, man hater egentlig når man går et sånn fullstendig serieåpning, skal få brillere ut, og så blir du slatt ned på noe som er helt utenom det du trener på til vanlig. En ting er jo fair hvis du taper i dueller der alt gjøres for seg, men det her må føles litt ekstra bittesøtt for Lions. Ja, men allerede ganske tidlig opp med fullbuy da. CB Extra også forventer jo dette å ha kjøpt opp. For så er vi fullt med åpne, en som er litt limitert her, Pronax, som kjøpte seg en Famas, men samtidig har han fått fullt opp med granater, så det vil hjelpe laget litt mer. Så det er som i dag se Sype og Fni, så jeg skal ikke ha noe granater i det hele tatt. Men ja, veldig rolig runde for Lions egentlig. Ser ut som de forventer noe aggresjon fra BX3-spillerne, men ja, BX3 også spiller veldig passivt. Får kontroll på lang, og uten det bare spiller med å holde vinkler, venter på at Lions skal ta initiativ til å gjøre noe her. Det gjør de så absolutt, og mye fokus høyt opp min. Jeg skal se om de tør å løpe gjennom mot Pronax som ligger i vente. Ja, ser ut som de kryper sakte opp mot CV, og der er det jo Sype som holder fra crossoveren da. Rekner opp bare med en M4, så det spørs kanskje litt hvor mye skade han får gjort der, da vi normalt ser at det er AWP-er egentlig som vil holde den posisjonen, på grunn av at de har mulighet til å kunne one-shot og trekke tilbake, holde ny vinkel, one-shot ny igjen, og fortsette sånn. Men ja, det virker som å bestemme seg helt enda lines, med tanke på at de trekker tilbake litt rann da. Ja, de ser også BX3 fullstendig tålmodig, bare hold posisjonene sine, for alt det har vært, ikke noen granater, ingenting, bare vent enn så lenge, og så da får muligheten å spare alt til når. Så det skuddet må komme. Ja, ser som kommer oppover CV nå, og da gjelder det egentlig for Sippe å kanskje prøve å få med seg en eller trekke tilbake på long og prøve å ta bombsiten tilbake igjen etter at Lions får kontroll på han. Det ser ut som det akkurat det han har planer med å gjøre. Nå vet jeg, og da blir det også veldig fint, takk og igjennom Roke. 5 mot 5.
Veldig rolig start på åpninga. Her det Spidey som får lov til å få med seg. Fjerk posisjon. Helt tett på smoken og får med seg kills også. Det samme gjør Stigma. Ja, det planta også for CV'en akkurat nå, så det blir vanskelig å få ekstra retake denne her egentlig. Ser de sliter med å finne killsa også, så det... Men i det jeg sier det, så kommer Sippe om en kiss. Åh, se Sippe også snur! Bruker Mansos krem på en akkurat feil timing på flanken. Spidey spiller veldig close, nå må den... Ja, det er klart. Fire flash, altså må den reloade til og med Sippe. Men får skuddet allikevel med pistol, og da er det greit i og for seg. Det er greit i forskjell, men vi fikk gjort veldig mye skade på Lions i første kjøpsrunde, men fortsatt så vinner de ikke runde, og det gjør mye på pengene deres også, med tanke på at de har bare spilt, skal vi se her, de har bare spilt, ja, med tanke på at de mistet to stykker første runde også, måtte de droppe to åpne forrige runde, så det er mer enn nok folk på under 3000 her, så det ser ut som det bare blir en veldig force buy her. En rifle og to scouter og et par pistoler, så det er ikke akkurat helt optimalt. Det er vel sådd i døst man kan få det med å se scoutsa kjøpes inn. Veldig få maps man kan se et tilsvarende valg gjøres. Det er aggressivt i hvert fall. Ja, i hvert fall med antallet. For akkurat på døst 2 så er det så store distanser at det er perfekt egentlig å bruke scouts på det. Med tanke på måten du bare kan trekke tilbake og ta fights som du egentlig ikke kan bli straffet på. I forhold til veldig mange andre maps. Samtidig så funker det også faktisk å retake med dem. Så blir det enda bedre. Ja, på X3, og forrige runde virkelig dundret på da, de fikk jo egentlig lov til å lot Lions gjøre akkurat som de ville. Og så greide de ikke helt å få retaken inn. Veldig uveldig egentlig at Sippe var tom for ammunition der, for hadde han ikke måttet reloade den M4-en, så hadde mest sannsynlig de fått den defusen også, men fortsatt en veldig god runde for dem da, med tanke på at de fikk tatt alle terroristene ned, så selv hvis Lions vant runda, så tjente de ikke noe på det, så allerede nå, de har jo nesten ikke granater i det hele tatt, og jeg er 50 sekunder igjen, så det blir vanskelig for dem å gjøre noen execute egentlig. De må bare prøve å gå rett inn og bruke våpenet til sin fordel. Ja, det var den ene scouten som står og passer på her, ventende og håper på å få plukket det første headshotet når noen kommer løpende gjennom. Det er vel det sjansen står basert på, sa SB. Skal ta det vel med AK-en. Ja, og Mikkis gjør mye skade her også med scouten. Og... Åh, se granaten også da, Mikkis! Sigurd venter veldig smart på Sippe. Det er vanskelig. Det ble dyrt. De har enda ikke fått bomben ned heller. Der først. Bomben ble først plantet nå, og den ene riffle de hadde er fortsatt igjen på Sippe. Nei, Pronox er det, rett og slett. Ja, svensk. Men... ja, det sier nesten at innbytterne som kommer inn er svensk, men her kommer også bevegelsen igjennom med flashen. Det er Pronox som ser fin ultra. Og da blir jobben enormt vanskelig som Sigurd, og som med scouten til og med finner igjen. Det er fint når vi får lov til å rydde opp med en godt samarbeid. Det er ikke bare reserva som skal komme inn og være superreserva. Ikke bare svenska som får lov til å komme inn og være superreserva. Den kan jo jobbe en BX3-gutta fra Norge også. Ja, og det er veldig pent retake egentlig. Men samtidig så han i mørket var egentlig ikke noe posisjon til å hjelpe teammaten sin, følte jeg. Det var to ene av dem serverte egentlig BX3 der. Og i samme situasjon ville jo egentlig aldri BX3 ville splittet seg opp i en situasjon heller. Så det ga ikke helt mening det som skjedde mot mørket der, men... Altså er det granatepple av gull som ble kastet inn fra Mikkis helt på tampen der. Tok med to mann med Naden alene. Meget pent. Ja, så er det raskt ut på langa igjen fra Lions nå. God flash av Pronox helt nok, så det gjør dem veldig mye tregere og fnien blir teamflash i samme slenge nå. Den timingen man kanskje ikke har, men plukket med mange kills allikevel. Lite over på Pronox i pitten, så er man egentlig Sippe gjøre det meste. Altså, det er null rom for Lions-gutta å springe på, blir alle sammen låst fast. Det ble for vanskelig. BX3 på 4 da. Faktisk veldig heldig situasjon for BX3 også, at bare to stykker gikk ned der, med tanke på at Sippe hadde 15 HP under hele fighten han hadde mot siste mannen der. Så det kunne fort blitt enda dyrere, og det har de ikke lyst til så til i game egentlig, å få pengene sine helt resatt, selv om det ikke akkurat er veldig mye banken nå heller, som vi ser. Det er sånn, alle ligger under 2000. Nei, men så veldig tidlig åpning på Sigma. Åh, men her kom B-rushet. Ja, innenfor seg, og det er lagt mye våpen og mye penger i det også. Snavhengig, Pronox allerede kommer løpende på flanken. Ja, nok suksessfullt å komme seg inn så, men jeg vil se STB var på 2 HP, samtidig som også Ultra har jo... Åh, med scouten da, Pronox! Ja. Det er selvtillit å kombinere det gjennom der. Ja, god pop. Vi kan koordinere ganske godt med Sippe med tanke på hvordan den flashen kom inn også, så han følte seg veldig trygg på å gå ut der, og begge linespillene var krittvite av den flashen som kom igjennom, så det er nok et godt retake faktisk fra BX3. Noen ganger har de tatt veldig lite skade i runden, og de får begynt å bygge økonomien da.
mister to personer, så du ser to personer også på laget til Bexley nå, så har vi virkelig begynt å bygge cash, og da, resten har jeg litt limitert, men fortsatt så er det en eko igjen fra Lions. Ja, det er greit i for seg, altså, type lås ned en gang i det langt, og der det er ingen som kan komme seg gjennom i hele verden. Enkel runde. Nok en god runde, for jeg har Bakestreet faktisk fullstendig låser den lange, og det virket som forventet det veldig godt, for der kom granatene tidlig, og sprayen satt igjennom, så det er lite for Lions å gjøre der, egentlig. Men sånn, drømmen står på Bakestreet. Veldig fin åpning da på kampen. Og et par runder som har ja, vært litt heldig kanskje, spesielt helt i åpningen. Ja, nå blir roa begynt å ta seg, og se da, spesielt Mikkis. Ja, nå kommer nok Lions på å kjøre veldig rolig fremover. De må nesten sjekke alt nå, for dette begynner å bli oi. Ja, i det du sa, sjekke alt, så har Pronax løpt fort igjennom. Nedre så plukker han med to mann. Det er faktisk noe som ikke kunne skje for Lions akkurat nå. Det mister to mann så tidlig, gjør denne runden tilnærmere mulig å få igjen, mindre de klarer å få en entry på long og få jobbet seg videre på den. Men det er fortsatt utrolig mye vanskelig runde, og dette begynner å bli en viktig runde for dem også, for hvis Bakestreet fortsetter å dra runder uten å ta noe spesiell skade, så ja. Sliter de på økonomisiden. En for en, SB får heldigvis plukket med en mann til. Blir det litt dyrere, men det er helt rett. Økonomien er det store, og så er Pronax. Tre kills den runde her alene. Ja, selv om de fikk i hvert fall gjort litt eller annen skade, for så vidt 1-3 akkurat nå. Han er i T-spawn, og nå vet de hvor han er også siden han begynte å skyte. Så det gjør ikke situasjonen lettere akkurat at de vet det. Men det eneste er å se hva han har lyst til å gjøre, selv om han har planen om å gå ut mot lang, og det for så vidt rekte valget. Liksom, det er ekstremt stakket veldig mye mot midt. Ja, nå tar han turen tilbake mot midt igjen også, SB. Det er fantastisk når vi får litt Tools kamera som viser seg frem i aller beste. Her har vi den interessante vinkelen. Jeg ser da, det er en spiller som venter på ham på CV nå, og det er Mikkis som er åpen, og der kommer han ikke forbi. Ja, han fikk god tid, Mikkis, der, til å kose seg med bytte og legge seg litt før han trykker av. Nei, på det punktet her så virker det som at Lange sliter veldig med det variable tempoet som Bakestreet bringer, for det virker som at noen runder så spiller han veldig defensivt, veldig standard, og bare holder posisjonen sin. Andre runder så er det en eller annen som har lurt seg inn på et eller annet nytt spot og ødelegger halve laget dem, så det er... Men det har vært noe som er veldig vakkert å se fra Pronax, som har spilt veldig forskjellig i den posisjonen rundt midt, der han flipper bryteren av og på, og uavhengig, og Lions har ikke greid å tolke han i det hele tatt, sånn at. Nei, og det er en vanskelig situasjon for Lions akkurat nå, altså. Det begynner å nå det punktet hvor de virkelig må ta noen runder. Forza inn denne runden her også, allerede mistet to på entryen igjen, så det er veldig litt som sitter for dem. Lissepassninger mellom hverandre her, Bakestreet. Pronax også har gjort ekstremt mye skade på STB og Smoken, så det... Nå tør du gjøre det, selv om han står helt alene. Det er ingen som står for å trade på han, men det er han ikke redd for. 5-3, da spiller Pronax og koser seg. Lurer på hvor seriøst han tar det her, Pronax, om han tar det som litt godleke, eller om han spiller meget bra. Her blir den plukket han i hvert fall. Jeg tror han tar det nok så seriøst. Jeg tror ikke Pronax er personen som ville leke ham med motstand, kan man nesten si. Dessuten er ikke Lions noe å leke med heller, så det... Veldig sant. Men det ser ut som de begynner å pushe utover middagen nå, det er for så vidt rekt i valget. Syppe er ikke noe i setspåen, men Håkon er alene på B. Så hvis de kommer forbi Syppe her nå, så har de en god sjanse til å kunne sikre runda. Ja, det er det man ser Tyskland-Brasil-resultatet. Siste du vil si at det faller videre ned, og... Der blir de sittende fast. Begge, alle tre faktisk. De skal ta seg inn mot B. Ja, der møtte de veggen kjent som Håkon. Rett inn i murveggen, rett og slett. Nei, men på det punktet her, altså, så... Jeg liker faktisk ikke det Lions gjør akkurat nå om at de driver forcebar hver eneste runde. Altså, de har ingen granater å jobbe med, og det... På det punktet her, så de har tapt så mange runder at det begynner å bli få igjen, liksom. Hvorfor ikke bare ta en pistol-kevlar-runde, og så har du granater da mer å jobbe med, i stedet for at du gjør sånn som nå, hvor du prøver å ta disse aimfightene mot Bakestreet, noe som ikke har funket i det hele tatt, dette gamet. Hvordan skulle du tro det har noe å si for at de har gjort det? Også dem, sånn tre mann bytte inn og begynner å føle på hverandre. Hvor naturlig går lederrollene vis-a-vis Lions? Jeg regner nok med at Ultra kommer til å ta den rollen ganske enkelt, sånn sett. Men det som er der er jo det at Ultra også har en veldig, hva skal vi si, fastlåst måte å kåle på, vil jeg kanskje si. Veldig strategisk, sånn sett. Og det virker som å slite med den pick-stilen som kjører nå, i hvert fall. Veldig litt som funker, og når de ikke har det granatet heller, så blir kanskje callsene hans litt vanskeligere å gjennomføre også.
definitivt noe av det verste du kan gjøre. Sitte med Inge Blider og prøve å basere på hva har vi egentlig å gjøre jobb med? Ja, ingenting. Hva gjør vi da? Når ingenting funker. Prøv Fight Pro Nox i midten. Ja. Forstår du en grei trade? Ja, ingen som er med for å passe på Pro Nox heller, så det jo veldig, veldig rett. Nå blir ekstra strekke linene sine litt tynnere. Ja, så de jobber oppover CV her også nå på Linesens side. Mikke Svente med en AVP på A-side rett nok, så dette kan fort bli stygt. Ja, for oss å finne med første mann. Nå kommer det flere, men Mikkis. Heller er redd for å ta den duellen med mange. Sippe også supporterer fra CT-rum, men det sliter med å få bli kvitt Mikkis her, altså. Og det er fnien også til å hjelpe til. Ja, det blir meget, så han blir sittende fast her i Lions, og nå har det gått så mye tid at nå får ikke skapt rom for hverandre å leke med, Sigva. 1v2. Hopper ned også, stakk faktisk av fra bomba, den lå igjen på CV. Eller nærmere site, så det var jo litt sånn ueldig at de ikke fikk den planten egentlig. Er det riktig han der, så hopper ned for å ta kille i stedet for å prøve å få planta ned bomba? På ingen måte, med tanke på at hvor lite tid det var igjen. Jeg tror kanskje ikke han helt følte med på hvor mye tid det var igjen og bare gikk for det. Men det hadde vært mye smartere og godt for plantene, men da kunne hun faktisk spilt en afterplant og potensielt vinne runda i forhold til det som skjedde der. Ja, sånn er det. Kan ikke bli gledet helt på hver år med hver beslutning man tar. Det ser ut som Lions setter opp for en ganske rask B-push nå. Men det er to BXT-spillere som igjen venter inne på B-side. Det virker som man har lest dette veldig godt, og da tror jeg Lions skal slite med å komme forbi det. Men det er Mikkis med... Ja, Mikkis har fått... Jo, Mikkis med AWP og Håkon også. Ja, kommer Håkon veldig sent inn da, dessverre. Ja, Mikkis, kan du få med deg flere mann herifra. Kjøper mye tid, bruker lang tid her, Lions. Med lang tid, så. Til slutt så får de meg forenende. Promenax nesten tatt hele veien opp til tanken. Også fin folk som skal ut av bevegelsen over siten. Ja, det er noen fights der, men... Spørsmålet er hvordan Vekstra har planen med å gjøre den retaken. Sippe sitter jo fortsatt og venter. Ja, bombene ikke planta heller enda på noen vis. Prøv til å fake ved å kaste bomben der og da for Pronex. Prøv til å låse ned ulta i stedet for Spitey. Må nesten gå for killsa. Det virker veldig sånn. Spitey har lyst til å gjøre dette den ene og den før han prøver å plante bomba i hvert fall. Men med tanke på hvordan Sippe og Pronex spiller akkurat nå, så er det ikke verdt det for ham på noen måte å begynne å pushe ut mot dem. Til slutt. Det er jo det som er så vanskelig her. Du får ikke noe tid, du må bare prøve. Pros never fake, en regel som heter. Ja, på det punktet her også virker det som at det er veldig disiplinerte, disse her to CT'ene, og bare venter på han. Ja, Sippe. Endelig slutt opptatt velen, og Pronex har 4 hitpoints mot 9. Men det er Pronex. Med tålmodigheten, med iskallheten. Det var ikke så veldig mange, til og med i glansdagen, man så Pronex topfragget for laget sitt, men i dag. I dag i dagen, ja, det... Men ikke i stedet rundt der da. Kjøper så mye tid. Ja. Lions får null rom foran seg til å spille med. Faktisk er jeg litt usikker på hva Håkon drev med. Det er med tanke på at de kom hoppende med kniven inn på B-siten, men fortsatt veldig bra spilt av Mikkis som bare dro ut så mye tid. Også den, altså Pronax da, som bare låste alt. Ja, det... Den retaken var jo Pronax. Når Pronax først fikk den muligheten Mikkis ga han, så la han den på hele volley og tog med seg jern. SP. Fin åpning. Ja, veldig viktig åpning også. Nå får de mye kontra på midten. Se, også at de fikk en fin åpning på lang, så hvis de bare klarer å få ned Sippe nå, så... Ja. Da sier jo Sippe ikke med på det i det hele tatt. Pronax også på CV låser ganske godt ned, og det... De bruker mye tid på å ta disse fightsene. Ja, de vet jo hvor Sippe så er han også, så nå får de en veldig fin mulighet til å ta med seg sin andre, og han skal jo sove for det, Lions. Der bør vel ikke være tabbart, men Sippe... Det har vært farlig å møte i mange av de her duellene og først få muligheten alene Sippe. Ja, treffer godt. Samtidig så har jeg ikke vært helt imponert over disse afterplant-situasjonene eller valgene de har gjort i disse situasjonene på Lions' side, så det gjenstår å se hva de planer å gjøre. Og det ser ut som Sippe også bare trekker tilbake for å save nå, med mindre han går for en late B-slopp. Men det ser egentlig ut som bare setter seg for exit frags, prøver å gjøre det dyrt for Lions-spillerne. Ja, tenkte så vidt prøve seg fram her. Hvor er det du gamle? Han gir seg veldig lite tid å jobbe med nå, rett nok, når han kommer via vinduet der. Ja, her har vi et nytt tilfelle av Tours. Sippe velger å trekke ut igjen etterpå. Ja, var ikke noe å jobbe med der, og fikk med seg en M4 i stedet for AWP-en. Skal prøve å løpe tilbake fra fin AWP-en igjen, hvor enn det var den havna. Han fikk til å vise så vidt bæregang på tampen der.
Ja, men fortsatt god runde fra Lions, da får vi endelig den andre runden å si på plass her, og da gir de seg i hvert fall noe mer å jobbe med her. Det er viktig at de faktisk får stringa sammen noen runder nå, og ikke bare tape strakt ut den påfølgende runden, for da begynner ting virkelig å se dårlig ut, for det er penger resatt også, og de brukte omtrent det de hadde igjen nå på å få kjøpt opp denne runden her, så da er force buy ut halvdelen. Noe er aldri da, Lions. Gjennom å gripe momentumet som de har lett etter. Veldig mye oppmerksomhet som Begstre legger mot midt nå, men det har fått både Sippe og Mikkis holder ut midt her nå. Så har de heller litt mer defensivt hold på A med tanke på Pronak som holder på site, og Fnien som bare holder vinkel på lang. Denne oppdelen taper Mikkis. En av de første delene han har tapt rett ut her. Ja, nok en gang åpning på Mikkis i midten, og de fikk jo veldig mye til med den åpningen som landet på Mikkis i stad. De klarte å ta Begstre i rotasjonen deres da, og vant jo runda egentlig på det. Og noen ganger ser det ut som de har lyst til å jobbe opp på CV sammen som de gjorde i stad faktisk etter de fikk åpning på midten, så da gjenstår å se da om de kommer seg igjennom, med tanke på at det er to CV. Pronax, de er så frekk, han er! Oi, Pronax. De er så frekt, og de er så bra. Og de er så uventet fra hele Lions. De er faktisk nydelig spilt av Fnien og Pronax, med tanke på den popflashen som Fnien la rundt i hjørnet. Ødela Lions der. Ja, det der er stjernetiming. Men jeg tror faktisk ikke de har fått med seg at Stig har klart å snikke seg opp på CV. Ja, han lager mye lyd da, men det er helt rett. Ingen som har helt tatt inn spørsmålet da. Håkon, ser du mot bomba og sier, ja, der la vel merke til å syppe. Fint for å kontrollere ut Stig. Jeg vet ikke om han hørte den, men altså, det var faktisk nærme at Stig kunne klart å snikke seg der, så hvor man har fått en plant, men ja, dette her er nå begynner det faktisk å se veldig mørkt ut for Lions, altså jeg har ikke, det er ikke noe å legge skjul på egentlig, det er ingenting som funker for dem akkurat nå. De rundene de har fått har de egentlig vært, kanskje fordi at Begstre har vært litt overivrig i det de har gjort, og det ja, vanskelig egentlig å analysere hva som de skal gjøre, bare fordi at det er liksom ikke så veldig mye strategisk, det er veldig mye bare på jobb ut på en del av mappet, prøve å få en åpning og jobb derfra. Men fortsatt veldig bra åpning fra Stig faktisk, for en kanskje så klarte de å få ned Pronax i midten uten å miste noen. Det har vært veldig mye som har vært avgjort så langt i den kampen her på akkurat det. Det laget som greier oss å skape åpninger tidlig, det har veldig ofte vært B3. Ja, nå ser vi også Lions trekker tilbake. Ser ut som de planlegger å pushe seg ut på lang, men nok en gang så er det to B3-spill i den regionen. Ok, Sippe trakk og Fnien dør, så da er det greit. Ja, Fnien litt vel også kanskje. Sippe han venter fortsatt på å se om når han først hører noen kommer igjennom. Se på Sippe! Altså, det der er altså det, hva skal jeg si? De kommer jo løpende også Lions på da, når de hører sprayen står ned. Men ja, altså de forventer jo kanskje ikke at han skal treffe alle kulene sånn. Det er jo nydelig spilt av Sippe hele den situasjonen der, men samtidig så skulle vel Lions egentlig klart å straffe den litt før, kanskje. Ja, Mikkis, nå er det han som ligger og venter på Sparty som skal komme opp ned igjennom. Ja, det er bunnsolid rett i skallen. Da fortsetter Begstre da å holde en det strupe taket som de holder over Lions akkurat nå. Ja, så jeg fortsatt at Lions har jo ikke noe penger til å kunne kjøpe noen ting med, så det ja, hva skal man si? Det er jo pistoler, for å se ut. De har flere granater nå, de har tatt hele gamet, men ja. Det er det eneste positivt, jeg kan ikke la dra ut av det der. Ikke helt den åpningen Lions hadde håpet på. Kapten Ultra var ivrig på det med at ja, det her tar vi i dag ganske lett. Nå kommer det fort ut midt der fra Lions da, så det gjenstår å se om B-siten kan holde, for de har slitet litt med den siten Begstre. Mikkis, det blir stoppet helt til prøve å få løpt igjennom, men det er ikke lett for Lions å finne lagåpningene i dag. Jeg må virkelig møte veggen her, og Stig fortsatt med nok en fin digelskudd. Pronax begynner å mislike den, tror jeg, men ja. 13-2 og halvdel, det var jo kanskje ikke det vi hadde forventet når vi kom inn i denne matchen her. Det var ikke helt det man skulle tro ut fra kanskje spesielt på det med at man var spent her på Begstre, hvor de gode gamle kallene, hvor mye kunne han bidra inn med, så det viser seg at det er Pronax i stedet for. Og nå skal man ikke legge alt på at det kommer inn en Pronax og både topfragget og gjør de tingene som ikke er forventet for Lions. Det som er verdt å nevne nå da, er at Pronax toppfrag ikke med en stor margin i forhold til Sippe og Mikkis. Så det er sånn spesielt Sippe som har jo hatt flere involveringer som har vært helt kritisk.
Så det, virker, det liksom ikke sånn at Pronax carrier heller. Det alle bidrar faktisk veldig godt her. Det liker jeg å se fra Vekstre. Noen gang får faktisk Lions åpninger. De har fått ned de fleste rundene i siste. Bare se om de klarer faktisk å få gjort noe mer med en. Ja, gambler litt det gangen her. Ingen som skal holde lang av i det hele tatt. Så langt har betalt seg. Det ikke noen som har sett det der en gang fra Vekstre. Da får de manntallet i sin favor. Ja, STB er fortsatt litt aggressiv, for aggressiv på short i forhold til det jeg liker, for han har egentlig ikke noen måte å trekke tilbake her. Får faktisk et kill til, altså det for så vidt godt gjort av han. Ja, nå da, det så vanskelig når det full informasjon for BX3. Ja, det veldig viktig kill fra Håkon. Det gjør at Lions må spre seg enda mer ut. De har ingen informasjon om at de kommer direkte til B heller, så Stig for så vidt for seg selv. Og hvis han ikke gjør noe veldig bra nå på den B-siten her nå, så vinner BX3 runde. Han står med ryggen til. Ja, velger å springe rett inn, Håkon. Fått låsen bort fra siten, da kommer seg i hvert fall med liv i behold ut. Enn så lenge i hvert fall. Det var ikke helt etent, da skal vi hoppe inn og si hei med hodet etterpå. Nei, nå ser vi også at linespillerne splitter seg veldig opp. En kommer tunnelen og en kommer B-slapp, så spørs. Ja, Spitey må gjøre noe jobb her nå, så fordi at Ultra ikke en posisjon til å kunne løpe inn og få til noe spesielt. Ja, han ser veldig stresset ut, de to. Falsk type. Har også full informasjon om da dør Spitey også. Men det er også en nydelig avgjørelse gjort av BX3 der, med tanke på hvordan du så. Med en gang Håkon fikk det kill i midten, så visste de, ok, nå går vi i tunnelen, nå går vi B, det en mann der, de kommer til å spille to av. De klarte å splitte Lions-laget så i to, at de kunne bare løpe ned en siten, og med en gang de fikk åpningen der, så var omtrent rundt av sikre. Veldig bra spilt av dem, og det, ja, hva skal man si egentlig? Det, ingenting funker for Lions akkurat nå, virker som STB, men veldig god innsats på å prøve å få de to åpningene, men så... Ja, kommer Bekstre fort tilbake med at Håkon gjør en åpning i en annen retning. Og nå ser det også ut som Bekstre nesten forventet et push mot Lang eller noe sånt, for de holder veldig defensivt der, før det ser ut som nok planer å eksplodere ut litt sent. Ja, Spitey helt fint bakfra. Hvor mange kan du få her? Få to mann. Litt uveldig på flashen her nå, Bekstre. Det var en fin teamflash igjen. Og noen ganger så bare holder de veldig defensivt og venter. Ser ut som de forventer egentlig at Lions kanskje skal bli litt overivrig og prøve å backstabbe tidlig, men det skjer ikke. Så da tar de... Men jeg liker det de gjør også nå på BX3. De holder seg veldig samlet og jobber med, som en hel enhet og for å refragge på hverandre hele veien. Oi. Sippe igjen. Det var ikke mer enn et halvt skudd på... Lille tåa får til med informasjonen at det står igjen i døra, som da Finin får lov til å komme inn og ta plukk med. Ultra står også veldig skinket i det Mikki står midden. Han dør dessverre. Det er fortsatt en fullstendig mulighet for BX3 for å ta med seg enda en runde. Samme gjelder også for Lions, men da får vi se på HP'en på BX3 nå, og Ultra har fått seg en MACD. Det trenger jo ikke veldig mange hits for å ta den på BX3-spillerne egentlig, så han kan få noe her. Men samtidig tror jeg også STB må dra noe oppmerksomhet for at Ultra skal kunne få en åpning. Han prøver dem helt veldig defensivt her, og Devin får den perfekte timingen og snur og plukker med begge to. BX3 er ustoppelig, selv når de ser som på sitt svakeste ut. Ja, det er ingenting som fungerer akkurat nå for Lions. De treffer ikke godt nok individuelt å kunne håndtere dem, virker det som. Og generelt håndtering av situasjoner er noen nivåer bak, føles litt sånn. BX3 ser mer ut som gjør de riktige valgene nesten hele tiden, mens Lions sliter litt der på den fronten da. Ja, det er full desperasjon når det står avgjørende poeng. Håkon, tapper to stykker minnet, men det gjør ingenting når du får løpt gjennom og tatt B-siten. Ja, noen gang så må Lions prøve å retake den B-siten. Ser det ut som å prøve kanskje å gå litt fort inn, men det spørs da, for BX har kommet seg ganske greie avsplantposisjoner, så jeg tror de skal slite med å komme seg inn av Lions. Ja, venter veldig lenge. STB var langt unna. Nå har han først kommet, men det er for sent også. Ja, på det punktet her, så det er bare å gå for det. Det er jo ikke noe, de har ikke noe, kan ikke save uansett, men det er ikke noe sjans. STB ser ut som han holder, han skal få med en av dem, men nå er helt rett. Desperasjonen, og Mikki står og plukker med AK'en. Det er avgjort også 16-2, Roke, på det døst 2. Var det den lange tekniske pausen som dro Lions gutta ut av formstatus, eller hva det vi har sett her?
I Dallas tror jeg ikke det hadde noe spesielt med saken å gjøre. Det er ikke uvanlig i Counter-Strike at du venter mange timer på grunn av tekniske problemer. Dessverre. Vi har jo alle omtrent alle internasjonale land, så er det jo nesten en standard nå at det blir en time forsinket ved start fordi at et eller annet teknisk har skjedd. Samme gjelder for så vidt hvis du kommer til 1v1-kvaliker. Ta Faceit for eksempel. Jeg personlig har borte 7 timer i ventetid. Så jo, det, jeg tror folk begynner å bli vant til det nå. Jeg tror ikke de har blitt tiltet av det, men det virker bare som at de, ja, de var ikke forberedt på svar egentlig. Det er bare det å... Som gamle traver og viser at de er i ytterst en klasse med litt ekstra hjelp på det. Det trivelig å få si hei, Soker igjen forresten. Det ble veldig slengt inn i forrige kamp, men velkommen til Telenor-liga og velkommen til 2016. Vi går i gang igjen her med BX3 mot Lions. Meget solid til med BX3. BX3 er sånn spennende klubb egentlig, for foran hver sesong nå som har gått de siste året. Så jeg har sagt, jeg vet ikke hva, nå har vi funnet laget. Dette er laget. Dette skal gjøre det bra. Faktisk hver eneste sesong har BX3 kommet med en ny lagoppstilling, og det er ikke bare sånn et par nye, det er stort sett 3 nye spillere hver eneste gang på lagoppstillingen. Eneste faste vi har sett omtrent er F9 og Mikkis, med unntak han forrige som var temp.no-lineupen som ble tatt opp, men ja, de to er gjenganger omtrent hver eneste har lineupen, utom det så er de 3 nye spillere hver eneste gang. Og likevel så får de til å se så bra ut som de nå gjorde også, der de velger å si at BX3 kjempe om å anta at de kjente skulle slå kjempe i toppen der. Om det her et lag som vi tror ikke det hele veien, vi får se noe veldig spent på om vi skal se Kalle eller ikke, spille ut den første kampen her, som var kanskje virkelig legenden, sånn hvor god kom han til å være, visst av i nivået. Det som også har vært å nevne er jo at mye av det de har øvd på har de øvd på med Kalle, ikke Pronax. Så ok, fair nok, Pronax er jo en klasse for seg selv, han klarer å gjøre opp for det problemet med forberedelse, kan du si, men fortsatt, så hadde vært litt spent på å sette en til hvordan det har fungert med Kalle, for den virket veldig godt strukturert på VX-serien, siden med hvordan de skulle håndtere situasjonene, flashene for hverandre var helt perfekte. Og det virket generelt som en omsippe, som da er in-game-lederen på det laget, hadde en veldig god forståelse, og gjorde nesten alltid direkte kåsa, også på TC om hvordan de skulle håndtere, selv når de var i mindre tatt, hadde tapt mange tidlig. Vi skal hoppe rett videre inn i Overpass nå med et par øyeblikks for å se om Lions skal rist av seg kampen og komme inn på ny, eller hvordan tilsvarende blir. Så får jeg beklage at det har vært pause, men vi mener 16-2, så er vel det fra BX3 sitt forsøk på å hente inn tidsskjemaet vårt litt og hente oss tilbake inn på rett spor. Vi tar en kort pause, og så er vi tilbake om et par minutter igjen med Overpass.